Velkommen. Vi skal denne filmen se på uendelige geometriske rekker når kvotienten varierer. Og med det så mener vi at kvotienten er en funksjon som kan endres. Og det vi må gjøre da er også å sjekke ved hvilke verdier av denne kvotienten konvergerer rekka, og ved hvilke verdier divergerer den. Og så kan vi sette opp et uttrykk da for summen av denne rekka. Ok, la oss ta utgangspunkt i et eksempel, og vi ser på en geometrisk rekke som ser ut slik. 1 pluss 1 over x pluss 1 over x i annen pluss 1 over x i tredje, og så videre. Her må vi forutsette at x er ulik 0. Hvis ikke så blir det udefinert her. Og her kan vi se at kvotienten, det får vi ved å ta ett ledd og dele på det foregående, eller se hva vi må gange ett ledd med for å få det neste, at den er 1 over x. Så det er kvotienten her sånn. Og da vet jo vi at hvis denne kvotienten ligger i intervallet ned til minus 1 og opp til 1, da kan vi si at summen av denne rekka, den konvergerer. Det betyr at den går mot en bestemt verdi. Og det vi må gjøre da er å sjekke at kvotienten da ligger i det intervallet her. Og siden kvotienten avhenger av verdien til x, så må vi teste mot endepunktene da i dette intervallet. Så det første vi gjør er å sjekke om kvotienten 1 over x er større enn minus 1. For det må den være, den må være større enn minus 1. Og skal vi se, da tar vi 1 over x, og så flytter vi minus 1 over ulikhetstegnet, slik at den blir pluss 1. Og da må det på venstre side være større enn 0. Så trekker vi sammen. 1 kan vi skrive som x delt på x, slik at vi da får 1 pluss x delt på x, og det må være større enn 0. Og da kan vi jo ta en liten, tegne en liten fortegnslinje her, og vi kan ta med minus 1, og vi kan ta med 0. Og hvis vi gjør det, så ser vi at x, altså telleren her, x pluss 1, den er x pluss 1, den er negativ, for alle x ned til minus 1, så er den 0, og så er den positiv da for alle verdier etter det. Og nevneren, x, den er jo da negativ for alle verdier opp til 0, og så er den udefinert til 0 fordi den står i nevneren, og så vil den da være positiv etter det. Og det betyr at hele uttrykket da, x pluss 1 delt på x, den vil være positiv opp til minus 1, så er den 0. Så vil den være negativ for x mellom minus 1 og 0, og så vil den være udefinert, og så vil den være positiv. Så da har vi sjekket for disse verdiene, fortegnslinja, når 1 over x er større enn minus 1. Så må vi gjøre det samme da, for når 1 delt på x er mindre enn 1. Vi må sjekke begge ytterpunktene, og da er fremgangsmåten akkurat det samme. Da får vi da 1 delt på x, vi flytter et tall over, da blir det minus. Dette må være mindre enn 0. Skriver om ett-tallet til x delt på x og trekker sammen, slik at vi da får 1 minus x delt på x må være mindre enn 0. Og lager vi en fortegnslinje her, da kan vi ta med
0, og vi kan ta med 1, slik, og så sjekker vi telleren. 1 minus x, 1 minus x, den er positiv helt opp til 1, så blir det 0, og så blir det negativt etter det. Og x, det ligger nede i nevneren, den er negativ opp til 0, og så blir det udefinert, og så blir det positivt. På den måten her sånn. Og da ser vi at dette her, det vil være, altså hele uttrykket, det vil være da negativt opp til 0, og så vil det være udefinert, og så vil det være positivt opp til 1, da vil det være 0, og så vil det være negativt igjen. Og da betyr det at når, skal vi se, slik, da kan vi tolke det slik at når x ligger i området fra, ja, altså minus uendelig, og opp til minus 1, da er kvotienten slik at rekka konvergerer. Og det samme gjelder når x er i intervallet da fra 1 og opp til uendelig på den måten her. Så det betyr at x-en, det må være mindre enn minus 1, og det må være større enn en 1 for at rekka skal konvergere. Og da har vi bestemt for hvilke verdier av x rekka konvergerer, og vi kan da sette opp summen av en uendelig geometrisk rekke. Da setter vi da som funksjon av x, fordi at den er faktisk avhengig av x. Og da er jo det slik at vi tar første leddet, så deler vi da på 1 minus kvotienten. Og kvotienten, husker vi da, er en funksjon av x. Skal vi se, a1 var 1, så får vi da 1 minus 1 delt på x. Slik kan vi rydde litt opp her, slik at dette blir da 1 delt på, og da husker vi at 1 kan vi skrive som x delt på x, slik at vi kan trekke sammen, og da får vi x minus 1 delt på x. Siden da 1 over hele uttrykket, så snur vi bare på brøken, slik at dette blir x delt på x minus 1. Og der har vi et, jeg kan skrive det opp en gang til, funksjonsuttrykk. Summen av den uendelige geometriske rekka som funksjon av x er da x delt på x minus 1. Og det kan vi plotte ut, slik at, flytte litt på den her, det kan vi plotte ut, og så ser vi hva summen av rekka blir for forskjellige verdier av x. Og da ser vi her at i området da fra minus 1 til 1, så er den udefinert. Og vi ser at når x nærmer seg 1 fra oversiden, så ser vi at summen, den skyter i været. Og så kan vi ikke si noe i det intervallet her, og så ser vi at den blå streken der forteller oss at vi har en endelig sum igjen. Vi ser jo også at når x blir veldig, veldig stor, så kan det tyde på at vi har en asymptote her på y lik 1, når x blir veldig, veldig stor og veldig, veldig liten. Men dette her gir da et bilde om hvordan summen på denne rekka blir når x endrer seg.